Jeg skulle ha doble pistasjeopphengsforkoblinger. 4-5. Hva var det de sa? Doble. Doble hva for noe? Pistasjeopphengsforkoblinger. Jaha, ja. Ja. De største, eller? Nei, nei, nei. Nei, de dette bare ned, de svære. Du må ha de vanlige. De vanlige. Ja, takk. Og 4-5. Ja. Kan de vente et lite øyeblikk? Jeg tror jeg skal spørre butikksjefen. Jeg er ny her, så... Du, det er en mann som står her. Vær så snill, ikke kall meg du. Jeg har sagt det. Jeg er ikke noe tilhenger av den unge, friske tonen der. De kan bruke en helt annen de har å si de til meg. Vi skal ha en vennlig og hyggelig tone her i forretningen. Hvis ikke har vi våre midler. Det er en mann som skal ha et eller annet... Ja, da får de ekspedere ham da, ikke bare stå... Jeg vet ikke hva det er for noe. Ja, men de har gått på kurset deres, og de får sette dem inn i produktene. Ja, skal jeg ta han gjelder for dag og dag? Hva var det det hjalp til dette? Doble fustasjeopphengsforkoblinger. At det var... Doble. Doble, ikke enkle, altså. Nei. Doble. Det var... Forkoblet. Jeg fikk ikke... Det her... Fustasjeopphengsforkoblinger. Av de... Hvilken type er det som... Den doble... Dobbeltgjengen er vanlig. Ikke de små. Nei, de blir for små. De store. Ja, de blir så svære igjen, de... Ja, det har jeg også... Ja, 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 det... Nå har vi lagt om lager litt hjem, om de kan få vente litt øyeblikk, bare så skal jeg snakke med... Vi skal ordne denne saken her, det går så greit, ja, vi har veldig oversikt her på... Og... Hva er det han... Hva er det han snakker om, den der? Det er ikke vi... Ja, men de må da svare... Kan få ta... De kan jo få tak i gamle Karlsen på lagret med en gang, så han... Han har jo sånn... Et øyeblikk nå, så er vi klart. Da-da-da-bam-bam-bam-bam-bam-bam-bam-bam. Da, hva var det jeg kunne slå til tjeneste med, min herre? Ja. Doble pistasjeopphengsforkoblinger. 4-5. Hva sa? Doble. Doble pistasjeopphengsforkoblinger. 4-5. Ha. Hva var det de skulle ha? Det var doble... Fustasjeopphengsforkoblinger. De vanlige. Ja. Disse her, vær så god. Det blir 20 kroner. Takk for det, og velkommen tilbake. Takk. Takk. Karlsen, hva var det han skulle ha, den herren der? Han skulle ha doble pistasjeopphengsforkoblinger, den herren der. Ja, og hva er det de brukes til, Karlsen? De brukes dobbeltkoble pistasjeopheng.